Nærmer de seg med nummer 1 Lexi BR som traver 12-1 på 1000 meter. Lexi BR inn mot den siste svingen opp. På utsiden kommer 4 Olympic Winner. Med bak de i dragsuget 5 Thai Manhattan. Disse tre har fått en solid luke ned til nummer 9 Mogger on my level. Via sporene kommer nummer 8 Let Me Go. 4 Olympic Winner fester grep rundt den siste svingen. Midtfjells kikker seg over høyre skulder. Har en par lengder ned til 5 Thai Manhattan. Igjen Lexi BR er på retur. Bakfra forsøker nummer 9 Mogger on my level med en fordel 4 Olympic Winner. 4 Olympic Winner som her kommer inn på oppløpet foran 5 Thai Manhattan. Lengre ned til 1 Lexi BR, 9 Emo Get On My Level, 7 Delicious, Monica Tokaspian BR. 4 Olympic Winner fremdeles der fremme. 4 Olympic Winner glir frem. Kim Pedersen, Per Oleg Midtfjell, Olympic Winner foran 5 Thai Manhattan, 9 Emo Get On My Level.